Hallo alle sammen, og hjertelig velkommen til Spikkedalen. Mitt navn er Fredrik, og hjertelig velkommen til årets beste spill som nylig har blitt lansert, nemlig Red Dead Redemption 2. I dag skal jeg kjære deg for at du har vært med meg på et spennende togran. Jeg ønsker gjerne å høre på hva du synes om spillet etter du har sett videoen. Jeg håper virkelig du liker spillet, for jeg digger det, og jeg er veldig sikker på at dette kommer til å bli årets beste spill, uten tvil. Så gjerne ta og legge en stor tommel opp under videoen. Så hjertelig velkommen inn her i Red Dead Redemption 2 Open World-verdenen. Det er en ekstremt stort spill, og mappet er ufattelig stort. Altså, det er ubeskrivelig hvor stort det her er. Det er jo selvfølgelig Rockstar Games som har laget dette spillet her, og det kan jo mine veldig mye om GTA, bare at dette er ikke i en stor by. Dette er basically plassert eller lokalisert i 1899. På den perioden så begynte cowboy-tida og begynte å dø ut, så dette er fullt mulig den siste tida vi har igjen av dette spillet her. Skal vi se. Vi skal ta og møte John Marchen her nå, som holder på med etter han på skyte av noe slag, og på trene sikkert. Jeg vet søren merke. Halla, hva er du trener på, kompis? Står der bare skyter? Jaha. Ja, ja, greit. Jeg føler meg normal når jeg er rundt deg, ass. Han klarer ikke å treffe det, vet du. Det er, vet du, han treffer, vet du. What do you care, Englishman? You've got no time for me. Så hovedkarakteren vår, den som vi styrer, er Arthur Morgan, som er hans svarte fyren her. Jeg har customiset han etter på hva jeg ønsker, siden du kan egentlig customise det. Du kan customise våpen, hesten, antrekket ditt, skjegget ditt. Du kan customise nesten alt. I love you, Arthur Morgan. I love you. Come on, take a shot. Come on, take your best shot, please, yeah? Og hans rolle, fy flate, han gjør det altså helt savage. Han er så badass, den karakteren her. Derfor jeg digger å spille karakteren her. Han er så fet, ass. Men på en måte, hans jobb i det crewet som han er med i, er på en måte å få jobben gjort. Det er det han er flink til. Han er på en måte troublemakeren, for at han gjør det. Han gjør det veldig stille. Han er ikke så veldig høylytt. Han klarer å gjøre det, få jobben gjort, raskt og enkelt, sånn at det ikke blir noe trubbel ut av det. Du er trettet av meg. Trettet av meg? Med min youthful vigor. Det intimiderer deg. Gjør det? Det er en historie så gammel som de hills. Det forandringen av guard, det forandringen av lys. Du er toast, old man. Ok. Og hva er du? Jeg er fremtiden. I all its glory. Yeah, well, good luck. Good luck and shut up. I want to get some rest before nightfall. Wake up, you lazy sap. What are you doing here, kid? I'm coming, John, on the job. I said you weren't coming. Yeah, well, Arthur says I am, and it's his party, boy, so come on, let's go. Me and the big cheeses, love it. Ja, ja, da er vi fire stykker som da skal robbe dere toget her. Jeg tror den er veldig usikker på den der fyren der, ass. It's on. Charles? I'm ready. Gentlemen, let's go earn some money. Det blir i alle fall veldig, veldig spennende. Vi har tatt og stjert en stor, hva da, fuel tank. Altså, her er en, her er en tank med veldig mye drivstoff, men det er eksplosivt. Vi skal ta og sette den på skinnene, så skal vi se om, jeg vet ikke helt sikker på om vi skal ta og eksplodere egentlig toget eller skinnene. Vi skal i alle fall stoppe toget som kommer. Så skal vi ta og robbe det, siden de, forhåpentligvis er det veldig mye penger som er involvert i det her toget som kommer. Så det blir veldig, veldig spennende å se, det er derfor jeg er veldig, veldig spent. Se på hvordan de bare utfører det, se på hvordan de kommer til å gå, og ja. Basically det. Skal vi se, jeg ønsker egentlig ikke å gjøre alt selv, så jeg bare setter den i cinematic mode, så holder jeg en X, gjør det bare enkelt litt for meg. Da slipper jeg å gjøre så veldig masse egentlig, så følger jeg en veien og gjør på en måte det meste for meg. Og så får jeg selvfølgelig nytt spillet her i dag i
cinematisk modus. They're left here, towards Rhodes. Why do you have to speak so much? It's incessant. 12 seconds later. Oh Jesus, ok. Da vet du, da begynner vi å nærme oss togskinna. Park the wagon on the track, så det vi skal ta og gjøre. Var litt dårlig plass det her egentlig da. Det var faktisk veldig, veldig dårlig plass også. Altså toget kommer til å komme veldig, veldig brått. Og toget må stoppe. Det blir spennende å se. Mr. Marston. Mr. Smith. Mr. Maguire. Ja! Get over there. When she slows, order. And you? I'm gonna make sure she slows. Åh, nå kommer han. Nå kommer han. Get moving. Fy flate, det her blir spennende, ass. Det her blir sånn, se dere her, altså. Derfor liker jeg Arthur Morgan så ufattelig godt. Se dere, da! Hva er det han driver på med? Han er jo gal, jo. Åh, syke. Det her er crazy, ass. Det her er seriøst crazy. Han må stoppe det her, ass. Hvis ikke så eksplorerer alle sammen i fila. Jeg kødde ikke. Folkens, jeg kan umulig ikke ligge til å spille her. Skjer det her. Ok, kom igjen. Let's go. De tok ut lokomotivføreren. Oi! Det var seriøst skummelt, ass. Ok, la oss gå inn her. La oss gå inn. Skjer rikingene, vet du. Her er vi alle rikingene. Ja, skal jeg ta oss og snakke med meg? Hva? Don't do this! Just give it to him, Thomas, please! Okay, okay! In the back, everything you got! Keep it coming, don't be shy! People like you make me sick! These two seem to think we're playing games! I want to count to three. One, two, three. Damn it. Sick is better than dead, lady. Come on, boy. Let's just do what he says so this can be over. Gentlemen, this is a robbery. Money, valuables. We ain't living. You won't get a damn cent from me. Det er jo veldig ærlig. Jeg synes det er bare artig. Det er jo et spill, selvfølgelig. Er jeg som får pengene, eller dem som får pengene? Hvorfor må jeg slå alle sammen? Kan du ikke bare gi penger da? Han har mer penger også, han må ikke gi det fra seg alt. Det er jeg som får de pengene. Gold wedding ring får masse greier, men jeg får miste masse hånder hos da. Så da går vi videre. Forhåpentligvis ser vi noe mer her. Wow. Kabam, boy! Det der var legit vilt, ass. Oi, jeg skjønner bare hatten. Åh, kødde du. Han kan ikke overleve nede der. Nei, det går ikke. Det går ikke. Jeg tar den. Ok, nå kommer den her, nå kommer den her. Let's go, Tashan! Alle persjøen! Høres ut med en bra plan. Er det noe spennende her da? Kan ikke være noe gull eller noe sånt der?
Det har vært så fett hvis det har vært noe gull i det droget her. Skal vi se. Jewelry. Her er litt cash også. Her skjer en sigar. Hva er opp der da? Ok, det er bare sigar. Ok, nydelig. Let's go, find brandy. Det kan jeg faktisk ikke ta med, for det er noe. Jewelry. Gold pocket watch. Hva mer er det da? For det her er jo bagasjen til personaliseren, ikke sant? Den som er med. 13. Det var ikke så mye dere her, må jeg virkelig si. Jeg vet ikke, her må det være noe bra. En kiste her må jo seriøst være gull og runde skoger, ja. Hva her er det for noe? Kom igjen da. Gi meg noe good shit, kompis. This is it? Arthur, we've got a problem. It's two assholes on horses. Uh-oh. How many you say? I just see a pair of them. Nå skjønner folk her, ass. Marston, Smith, get ready. Enda med fight. Jeg digger. Håper ikke noe sheriff eller noe agenter eller noe ting som er fra government. Som er fra... Hvem er her da? There's a few more than torn enough. Me and my big mouth. Han jinxer det. Arthur. Ok, jeg får med nå. Nå er jeg wanted. Bam. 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 Det er litt juks det her da, men... Om jeg bare skulle være kødde. Kom igjen da! Treffer en regn død, lennlig på skyttet spiller her. Å herregud. Jeg kan ikke bruke så lang tid på denne fyren her, vet du. Der. Andres, ja. Tja. Folk lyst overalt, ass. Woo! Litt arma tre her også. Woo! Nå bør vi stikke av oss, nå er vi wanted, dead or alive over hele byen her, ser du sånn. Bare rop hesten. Kom igjen nå, nå vil vi stikke av, nå vil vi stikke av. Fy flat, ass. Escape til også. Ok, da må vi åpne mappet. Det her, de kommer dit. Vet du det vi kan ta og gjøre da? Jeg har bantet på 52 cash opp et peg nå. Jesus. Jeg har dratt så mange sheriffer, og så har jeg bounty på 52. Det er faktisk overraskende lite. Vi følger togskinnene. Enkelt og litt. Come on. En som henger igjen. Nei. Det er ikke bra. Stikk inn i skogen. Ja, det var morsomt. Det var virkelig morsomt, ass. Og jeg deler ut, bare kaster ut pengene, vet du. Herlig. We still need a real big take, enough for us to get out of here. Was that a setup? Law turned up real fast. I don't know. I don't think so. I'm starting to get nervous. Think they followed us from Blackwater? Ja, det var litt egentlig noen sketchy, for jeg tenkte på det også. Bare sånn, fy flate, det kom egentlig folk ekstremt fort. I hope so. I'm gonna head into Valentine. See if I can get something started there. Good idea. Either way. Sheriffen kom ekstremt fort, ass, egentlig. Vi fikk ikke så mye tid, vi fikk robba alle sammen, det fikk vi gjort. Men de kom ekstremt fort, ass. Toten nok på 1000 gangshippers 150, jeg får 206. Fikk jeg litt i $206 for det der. Ja, det er litt sjukt. Vi fikk så ekstremt masse av det der. Men håper vi ikke hadde lykt til spillet. Tjene legge en stor tommel opp, tjene legge en kommentar i kommentarfeltet om hva du spiller. Har du det selv? Ønsker du det? Hva synes du om det? Er det noe for deg? Ta gjerne og kommenter deg, og så får du også ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det for før. Og så selvfølgelig så snakkes vi til en senere anledning. Ha det bra.